Bra. Bijna 6. Bra. 4-6. Angrip ball. Håll på position. Förflytta oss till Elisha. Få översikt nu. Viktigt. Men Ole, husk vi må i aksjon her. Jalle takla arbeidsplasset nå. Ole, du er der. Bra. To til. Den er Ronaldo-tilslaget. Gikk rett i vinkelen i sted. En til. Du reiser ikke. Takla pressen her til. Kom an, boy. Bra. Bra, boy. Ikke. Da la jeg. La jeg opp. Angripe.